Ja, tack för det, Brynhild Tjenggang Jon, alias Ria Torger. Så färra vi, om man har lite låt färra vi att välja årsens lejare och om jag vill lycka fyra till så det så 5 minuters pausa tid kunde sitta här, du kan nästan färra ut och men 5 minuter så choosar vi årsens lejare. Vår besto skiparnar och avvika visst privat och allmän och skotene. Vi skulle tjåsa årsens lejare 2022. Och det är så lejes att folk har kunnat sendt uppskott in och så är en domsnämnd till stöve till och valt trutjak toppkandidater i kvar en bølge. Vi kan lukka stort gengejok noen kvar innstilt av vår, av topp 3 kandidater innan det allmänna.
Her det Hans Jon Thomsen, som stjóri i Høyvikarskola, så det Jekvan Thomsen, som stjóri av Vinnostånden, og Paul Gerst Hansen, som stjóri i Utanrujus og Mentamalaran. Og tar topp 3 kandidatene innan til privata, til Ingon Eiristøtter, som forstjóri i Bedre Trygging, Jan Siskasen, som samtaksstjóri i Førja Tele, og så det Rekvi Rowan, som stjóri til Peter Larsen. Og de som så har valgt, bors ordet nere begge sier innstillingene og eisene endalige, det en domsnevnt, og her det Søren Brun, han stjóri i Soria Sperrekassa, så det Marion Estberg, som stjóri i Input, og Haldes Johansen, som verskatlanerleiere for demensatlaner for Førjar. Og så det det, hver det som årsens leiere for det allmänna. Vi tar til førsthaldige. Jeg halte til at jeg skal bare ta hava leierne opp her, det som i innstittleie. Det Hans Jon Thomsen, stjóri i Høyvikarskola, han her. Og så det Jekvan Thomsen, stjóri i Vinnestånden, og Paul Gerst Hansen, som stjóri i Utanrujus og Mentamalaran. Jeg halte vi vil ha det opp her, vi har gjerne suttet at det kom beina veien. Og så kommer blommet til seg til dikker eisene, og har vi avduka hvor det Jeg vet ikke om man ser om det at de glier enn det annar. Det kunne så jeg prøve at gissa det kom til. Til standa bare her til vi da finner avduka hvor det Domsnevnden sier om årsens allmänna leiere at leierne ser at tilvitaver om lærslig og menning. Det har alltid sikkert at det kjenner til etter. Han arbeidssamer, skipaver, stabiler, hever iverblikk og politisk tev. Leierne går vi sånne starfsfolk som han hever alit og verger. Han hever en åpnet lærslostuil, tålen, rattviser, lealier og alltid lyka. Årsens allmenne leiere i 2022 til Paul Gerst Hansen, som stjóri i Utanrujus og Mentamalaran. Til lukke. Til lukke på Gerst, og til lukke i eisende tid vi innstillingene. Og du vet ikke om du vil gjerne si noen år på Gerst? Ja, takk for det. Ja. Kan du ha mikrofon, eller se her bare? Ja. Ja, jeg vil bare takke for det. Det helt ovant at jeg skal bli valgt til det her. Men det jeg mitt veldig glad for det. Det føltes som en stor heier. Jeg har alltid lærslet veldig spennende. Vi har vel arbeid, vi følger vi lærslet, og jeg røkker til malene som vi har, i hvert fall innenfor det allmänna til at være nækker for borgerne, at borgerne først og fremst her, og at alt jeg setter til som i midtdelen. Men jeg har alltid at det er en veldig spennende tøy som leier, og til å få hentan heieren, og med det er glad for. Jeg kan kanskje nevne at jeg husker om til vi lærsle at jeg er i forskjellige spennende sammenhenger alltid, og sammen med noen spennende folk, og jeg er lærsle menning. En av de fellesskapen NOV, Nettverk og organisasjonspsykologi i verset, som er et utrolig spennende sted at eksperimentere, kan man si, vi lærsle, og hvordan man kan få dynamikken i lærsle til at skilja han dynamikken. Og det seneste som vi kanskje eisen vil nevne, det en som heter Mentor FO, som kanskje omkring at jeg vet av flere at jeg kan kjenne det, men det en annan fellesskaper som jeg vil vi og som snur seg om at det som ikke vatter til yngre leier av kanskje at de røntene om meg selv finnes jo noen årene. Men tusen takk for det til domsnevndene, og jeg sier tusen takk til alt det falskene, altså i Utanrujus Mentamalaran her jeg nå, og for at jeg kan være leier i Tjatikkon, og til sånn det som jeg ser,
så skulle man ju helt i bakgrunden och inte sitta mot en sån hejret. Om man är sån graver eminenser ska vara helt attanför. Men alla tack för det. Ja, hjärtligt lucka. Ja, tack för det. Det tror jag. Och till skulle så fotograferas attan då alltså, så det är inte rymma allt för längt. Tar vi det Leo här så skulle det till myndatöka. Så färdar vi till nästa. Ja. Så det privata. Og de som var innstillleie, de er Ingon Eiriksdøtter, som er forstjåret i Bedre Trygging, Jan Siskasen, som er samtaksstjåret til Førja Tele, og Rekve Rowen, som er stjåret til Peter Larsen. Og jeg vil gjerne søtte til dere øtler oppe. Yes, dette er så de beste leierne innenfor det private vinneløvet. Ja, så er det til. Hver av hæsson ser gledast ut. Hver er størst smul? Pokerface. Yes. Orsens private leiere er kveikjante, så startsfolkene kjenner at fyrtøkene er best og donaligast. Leieren meknar å få ødla genga som og lei, og får startsfolkene vid til å sette kosene. Leieren er trygg for måte sunne sannføring og til reier å teka av leiengene. Leieren er latter at tåsa vi skjønnliger do vela lusta om startsfølsene heva neka og bare hjärsta. Årsens leiere innanfor det privata, det er Jan Siskasen som er større og i Førja til. Ja, jeg vet ikke Jan om du har noen år, eisne? Nekva bedre her. Ja. Wow, det er rasjes for meg. Nå var det så at jeg i sørste vike ble kunnet om at jeg var oppstillauer, og det ble jo sånn det er almindelig stolt av, og så myggedagen, så ble vi oppringt at jeg ble faktisk årsensløyer. Og ta veri og synde malleis, vil si. Når det så at jeg har det meste av min starvsløy har jeg faktisk vært utenlanda. Jeg har bo i Danmark, Sverige og England og i USA. Og jeg har sånn lært en rikve medan jeg bo i utenlands. Nå har jeg så vært i Førjen i 6,5 år. Og faktisk læreprosessen færen i urhalingsbanen i Førjen. Og jeg har faktisk lært nekv møyra medan jeg har vært her i Førjen enn det som jeg har lært i nekvar utenlands. Jeg vil bare sitere en bok her, det var sikkert lysjana, i The 7 Habits of Highly Effective People. Her tåsar Stephen Covey om at byrja vi enda noen. Begin with the end in mind. Og det er synder det som vi alltid er tøtninger mye, og det er ganske synder heavy å køyre, så er en frutja det, sånn part, hva er okkar ettermelde, det er alt kjem til alt. Men jeg tykker at her kan du godt overføre, iver av løsle løykeloden til okkar, hva er okkar ettermelde, ta i alt kjem til alt. Her var vi bygd værar som væra vi. Og til er synder her som jeg har huksa i søgnastene, som sier jeg vil 6,5 år for Jon, og kanskje er jeg kommet synder i tjejarskrisene. Vi vil ikke ha løsle eksistensen noen jammer. Men det er så øyne tøtninger mye for meg at vi bytja værende værer. Og så tar jeg ikke løsende atra hver for værende værer til at jeg ser meg min tøyme har bygd. Og til å synte her på en som
jeg tror at vi som leiere øya at lykkes som hitje aftera reglige og kanskje rette kompassene til hvis kompassen ferdig løsende ut av leie, så er det at vi ikke bare køyrer vi kjølstøren fra, men at vi alle tøyner hitje etter enda noen, hitje etter okkara ettermæle. Og nu har vi i 6,5 år vært jeg for et hele, og i halvtid vi har bygd en rymeligende gode organisasjon, og til å synde det her som jeg fokuserer på, er bygge en organisasjon som kan skyne utan løyeren, og utan alle løyerne i fyrtøkene. Og til tog at jeg vil si at hes ned høyren i det, han fer til ødel, til donan i starvsvalgsen i Aferateli og alle løyerne som her. Så tusen takk for det, noen av dem her. Tusen takk for det, og takk for høyren, og takk til domsnevnt og til ødel tikkene som her. Takk for det. Ja, takk for det. Jan Siskasen, Rekvi Rowen og Ingon Eirik Støtter. Takk for det. Og til skulle eisen lukka være etter her, om man lukka til å tenke mindre av dukken eisene. Ja, så vi at kommet til enden, og eisen her leier av det nå, og han har vært kveikjante, som oftast, eller som alltid. Nå det så leies at nå er okkurs leskante å få nere i omtør, og så det veien nere skiljast, de som færer til